God kveld og velkommen ombord. Vi har fått oss en kuling her I dag. Første inn så langt. Så det litt mer, mer bevegelse. Fiskeriet har vært bra helt frem til I natt og vært betraktelig dårligere. Og dårligste har det vært igjen å komme ut igjen nå her I nå til middag I dag. Så nå nå tar vi oss lenger vest over her, djupere. Sikter oss bort til Ålstad, han har litt bedre opplevelse her I ettermiddag. Så vi skal prøve oss Nej, la meg da. Nå kan se sånne røde streker på den skjermen oppe til venstre. Det våre egne tauinger. Naturen her. Den røde båten der med rundt armen der, det rundt den, ja. Musepekerne, det båten vår. Så det Ålstad som ligger. Her nede med lilla slepestrøk. Så han hadde litt mer igjen. Hadde litt likere fiskere da, tidligere I dag. Så vi prøver oss ned I lammene.
Vi mangler ikke så mye til kvoter, men med tempo vi hadde haft noen siste tauinger, så er det igjen enda noen tauinger. Uvisst hvor mange. Det står igjen ca. 20 tonn. Så sånn er det. Når det passer dårligast, så kommer både vær og ja, slakkere fiske. Men vi holder på til kila kommer opp. Noe annet er ikke aktuelt. Ja, som dere ser så har vi fått oss. Og som vi sa, det er litt mer vind. Kanskje litt vanskelig å vise på kamera her. Men. Det har vært fra en liten til en stiv sterk kuling her. Her ser jeg klokka ett i dag. Så det er noe vi ikke er vant med, det er bevegelse i båten, det har vi ikke haft siden vi kom på sjøen. Så det, ellers så skjer ingenting, det var ferdig produsert, det har det med hyft inn til middag her i. Tidligere ettermiddag, jeg tror det skal ned og ta noen fryser av noe snart i fabrikken. For uten det så tauer vi bare. Vi blir å ha det litt lengre tauing enda for å komme oss lengre vest. Så får vi vurdere. Hva vi gjør når vi har gjort unna det her. Ja, så det. Det stoppet oss litt, men ferdig blir med. Så slik er det. Ja, ellers så. Den ser ut som en Gerda Marina. Tyskeren som leder med oss, det ser ut som den kanskje kurset for nuk. Lossing antagelig. Vi har ikke noe kontakt med henne, sånn, jeg vet ikke. Han ser bare han gikk litt fra nå for kort tid siden. Da er jo noen russer som leler med Stein der foran når vi er i nordover. Så nå er det også Volstad som ligger igjen her. To norske. Ja, vi kan kanskje se med. Ser noen sted i dag her. Litt stykke unna. Men det er enda et litt stykke unna, så ja. Så hva ser vi? I bildet her, skal man se om jeg klarer å zoome oss litt nærmere inn. Det er litt vanskeligere nå når det er litt sjø da. Nå er det bevegels. Bortimot umulig. Ja, så er det noen spørsmål, så spør jeg gjerne på Facebooken vår. RMSS og på Norway Live. Så får dere bare kikke på utvendige kamera forløpig, men jeg er ikke så mye mer spennende å vise dere. Så kan vi ta litt av runde med eventuelle spørsmål etterpå.
Ja, da har det kommet inn litt spørsmål. Ikke så mange, men litt. Han Otto Giske Ødegård, han halser ombord, men halser tilbake. Så mye. Kanskje du kommer ombord når vi kommer til Ålesund. Og så er spørsmålet om det er mindre med Måse i dag. Ja, da sitter jeg i hvert fall ikke på båten. Det var litt før. Dårlige forhold, kanskje. Det har ikke vært så fryktelig mye i Måse heller. Det var noen siste dagene til våre. Det har vært litt. Men i flertall så er det havvest som er rundt oss, og de sitter aldri på båten. Men de fuglene som var på båten i går, de er nå vekk på rundt. Været, det er litt skvetting og sånn frem på der. Så. Så jeg er ikke så happy med det. Neste hiving er spørsmål om. Ja, så er det med tauet i over 5 timer nå. Og vi blir å dra en stund til for å komme oss inn i et område, Hanne. Ja, lenger vest om tauingen vi har haft, så er vest om tauingen vi har haft, for å prøve. Og se om det gir litt bedre der, så da strekker vi bare noen tauingen her. Også når vi er litt pjask med det, så er det greit å strekke litt tauingen. Kjell Nesset, han lurer på om vi fanger andre fisk. Ja. Her borte så er det er i all hovedsak blåkveite, men det er litt skolest. Det er jo en djupvannsfisk. Det har vært et par kveter noen siste dager, når vi kommer litt grunnere her nå til området med leder noen siste lille veka. Så har vi fått noen få kveter, og så har det vært innslag til snabelur. Så noen få ure så har jeg kommet på en frys. Så det er litt andre fiskelammer, men ikke noe store mengder. Så spør jeg en Kjell Nesset om krabbekvote. Vi har en lisens på, ikke her borte, men hjemme på snøkrabbe. Vi har aldri fisket på den enda, men vi har en lisens på båten. Ja, er det andre arter vi kan fiske på? Vi har rekekonsesjon på fartøyet. Oppe i Barentshavet, ja. Svalbardsona i norsk. Russisk. Ikke på Grønland, men vi har en rekekonsesjon hjemme. Da. Også hjemme torsk, sei og hyse konsesjoner. Sei både i Nordsjøen og i Barentshavet. Så planen er når vi kommer hjem nå etter naturen her at vi skal gå på en seitur i Nordsjøen. Nå er det høy aktivitet med seitrollere, eller seifiske i Nordsjøen. Er det mer aktivitet på med norske trollere nå enn det var i fjor samme tida som er. Det er en totalkvote der, så kan det risikere at det er oppfisket før vi rekker oss å komme i fiskeri der. Så vi er litt spent på det da. Ja, alle fartøy får en årskvote, og så er det også innenfor en totalkvote. Da. Så sånn som i Nordsjøen, da, så har det vært erfaringsmessig, så har ikke kvoten vært utnyttet av alle fartøy. Ja. Så da får du fiske litt mer enn kvotedelt på antall båter er. Da. Så du starter med det vi kaller en overregulering, 1% over. Da. Men når du når totalkvote, så er det stopp. Da. Så, derfor så kan det bli stopp i Nordsjøen nå på grunn av høy deltakelse. Og vi nærmer oss at totalen er oppfisket. Så det er noe litt, i så fall en liten strek i regningen for planleggingen vår. Så vi finner på noe annet. Så her er vi kvote på snabelur i Norge. Da. Det har vi kommet noen siste årene. Da. Der er det en kvote per båt. Da. Samme. Så det er en del fiskeri vi deltar på gjennom året. Men her på Grønland så er det da Norge har en kvote og den blir fordelt til. Fartøyer som
ja, norske trålere som, som kan delta på det. Det er ca. 30 båter som står på listen på den deltakerlista. Tre båter i året, så det er da ca. 10 år mellom hver gang du seiler hit bort. Da. Det går på rotasjon. Imellom båtene, for å gjøre det mest mulig rettferdig. Så det er i hovedsak det med å fiske på. Ja, så spørsmålet om jeg skal fortsette med overføringen etter naturen her. Første omgang så er det planlagt 6 ukers. 6 uker med sending da. Det var planlagt naturen her. Og nå er vi litt foran rute på å komme oss hjem igjen da, så i og med at fiskeriet har vært såpass brukbart siste her, altså. Så jeg vet ikke hvor det blir, det er for andre svaret på. Og også hvor det blir videre. Vi har utstyr ombord, og planen er vel kanskje å få til mer sånne ting da. Nå er dette her i første omgang 6 ukers prosjekt, og så får vi se litt på hvor det blir videre. Det er jo litt utfordringer nå når vi nærmer oss vinter og mørketid. Hvor spennende det er med en time i mørkene. Men forutenom det så er utstyret på plass, så vi kan sende når vi måtte ønske. Men hvordan det blir videre, det er noe som blir diskutert som sånn, så 6 uker her er ferdig. Og også med da hvor vi kan forbedre oss på å gjøre det enda mer interessante kameravinkler og fortelle enda mer om hva vi holder på med. Nå ser jeg det har kommet seg ned i fabrikken og begynt å tømme frysere. Så ja. Så er det flyttet litt vatten, det er vatten på nede der, og det er såpass tung fremover nå at vatten er flyttet frem, og da blir det litt vatten på dekk. Ikke noe unormalt. Så litt arbeid er det enda, så, men klart når fiskeriet dot så i grus og gjorde mer i dag, så blir det mindre, ja. Så det som jeg var på feil plass, vi prøvde oss litt grunnere enn med ordet, og det var tydeligvis ikke rett. Så nå må vi komme oss lengre vest der. Så får vi se om det blir. Det er rett der i hvert fall. Vi må se hvor bedre innverker. Det skal være en kuling nå frem til morgenkvelden. Altså. Det blir stiv sterk kuling akkurat nå i øyeblikket. Ikke så mye sjø enda da, i forhold til vind. Da. Men får den stå på denne retningen her en stund til, så blir det mer sju her. Så det hemmer oss litt. Spørsmålet om vi har fått fiske makrell større noen gang? Nei, det er med alle fisker. Alle har fått heller. Det har vært begynt med norske fangster at han har bakgrunnsstørje nå til noen få utvalgte notfartøy. En eller to båter i året, tror jeg, så får vi ta noen sånne forskningsfangster. Så det var det som skjer med bakgrunnsstørje, ja. Så spørsmålet om det er mer ubehagelig å jobbe i dag enn før? Ja. Det er jo dammestille i 3-4 veker, så er det en kuling, så er det alltid
ubehagelig. Jeg er jo fisker i dette gruset også. På innsputten her så er det... Merkes det, ja. På lynnet. Så det. Så slik er det. Men visste det at det kom til å bli mer utfordrende vetforhold når vi er her. Men håpet vi skulle bli ferdige nå i tida at vi kommer oss ned, begynner på hjemveien før en dreier med vinden da, som man skal gjøre i slutten av veka. Da blir det tungt om man vil seile imot det vinden hvis vi blir liggende flere dager her. Da blir det lang tur hjem. Men med vinden imot det, da datt farta. Da er det ikke noe kjekt. Men, vi får se hvor det blir. Og så er spørsmålet om det bare er tilfeldig at det bare er mannfolk ombord. Det er vel et mannsdominert yrke da. Og vi har haft kvinner ombord da. Men ingen nå. Så det er litt begge deler etter hvert. Litt tilfeldig, eller tilfeldig, det er vel det at folk sitter på jobben sin. Og det er fryktelig lite utskiftning da. Så vi har ikke... Vi har ikke noe behov for noen nyansettelser, og da blir det sånn at det er den gjengen som er her. Og det er menn. Men det finnes masse dyktige kvinnelige fiskere. Og er jo i andre posisjoner på fartøyet, både som maskinister og stuerter og oppe i huset. Så det er ikke noe veier for å ansatte kvinner, men vi har behov for ny ansattelse. Men som sagt, det er flere år siden vi tok andre enn lærlinger ombord. Så det er en stabil gjeng. Og det er kjekt. Så det var det. Ja. Slik er det. Nå må vi dreie litt, som dere ser, så her med sola mer midt i bauet her med svingasene på. Mer på sør her, sørvest. Og da kan dere spørre hva for sola er i sør-vest klokka 9 om kvelden. Klokka lokaltid er ikke mer enn en kvart på 5 på ettermiddag. Så. Derfor er ikke sola i vest før ettermiddag. Norsk klokke. Spørsmålet om bølgehøyde, jeg antar ikke det er nuet. Det er vanskelig å anslå. 2-3 meter, noe sånt. Kanskje. Jeg får det dårlig på bølgehøyde. Det er vanskelig å anslå med. Par meter, kanskje. Tor-Erik Magnussen lurer på hvor lang tid vi bruker på å gå hjem. Vi gikk bortover på 6 dager og 3 timer. Det klarer vi ikke hjem igjen. Det er ikke sånn det ser ut når vi er i situasjonen. Sist vi var borte her, da brukte vi 7 dager bortover, og så brukte vi over 9 dager hjem igjen. Da hadde vi en kuling imot det hele veien. Så det er liksom bedre avhengig da. På en så lang seilas smusser du en knop mindre fart, det er nesten et døgn lenger hjem da. Så... bortimot 19 timer. Så ved hver knoppe med seg, så er det 19 timer i andre enden. Så vi beregner 7 dager da. Jeg håper vi klarer på det, men da må vi treffe med været da. Så det vet vi litt, kanskje litt bedre når vi går da.
Ja, men regnar 7 dagar så får man se om det blir något längre. Så det är många. Det är en del utkänte inne i regnestickarna och det är värre som är faktorn som dåldar halt det. Det är möjlighet att justera att då. Så jag hoppas att man kan få upp så sista tonnen nu nästa 40 timmar och då har jag lite hopp om att man ska komma så går det för det är det snur på fel rättning för vår del. Så det är ett litet kapplöp där. Man regnar 7 dagar igen. Så får vi se. Det är en lång seilas. Så det är någon mer spørsmål där så. Det är bara att sända på Facebooken till Hermes AS eller på Norway Live så ska vi ta en liten uppsummering på slutet här. Så det är bara att spørre.